Der Kasai prøver å gjøre ting så enkelt som mulig, kan det virke som om moderne bueskyting handler om det motsatte. Nå kommer vi til sikte, som er veldig viktig for meg i hvert fall. Ja, det er jo. Det er noen som må ha det også. Her i butikken til Lars-Erik Humlekjær får du kjøpt det meste. Pilhyller, sikter, stabilisatorer. Men skyter man bedre med slike buer? Så nå er jeg klar til å gå ut og skyte. Så kan du ta med den kvisten, og så skal vi gå ut og konkurrere litt. Nå har vi i hvert fall litt vind. Jeg har tyngre piler. Vinden går tre ganger så fort, da. Ikke... Nei, men jeg sikta på den lille rundingen nede i hjørnet der, da. Det er det han sier nå, liksom. Nei, men det er sant, det. Skal jeg vise deg at jeg ikke har bommet noen, da. Lars-Erik kom til åttendelsfinalen i OL i Sydney, så Marcel har virkelig valgt en verdig motstander. Siktemerket det første jeg hadde, da. Siktet i midten på den. Det var bra. Jeg tror ikke på det. Det er ingen som tror på meg. Uansett om det er erfaringen eller buen som ligger bak, så er det i hvert fall ingen tvil om vinneren. Så, hva skjer hvis de bytter buer? Det er litt gøy dette her også. Det er det. Legge sammen, sier ja. Han. Han har jo et par filer mer enn meg der, har du ikke det? Eller? Og mer vafler? Legge sammen. Det ser på de! Ok, da var det to der nede. Men det er i hvert fall greit at de liksom er noenlunde der. Ja, men det er jo ikke gale. Neida, det er kjempestrålende for deg. Du kjører jo ikke uten noe. Ja, det er jo første gang jeg har tatt inn sånn bud, så det...